to make time for your feelings, but you have to admit I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced, and I'm gonna tell ya. Don't hate me 'cause I get attention. Don't turn me into what I'm not. I have to be me 24/7, and I ain't never gonna stop. No, no. Stop. No, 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 no.
så irriterende at du fikk meg den skaden. Ass. Men da blir du i hvert fall ikke tap, forhåpentligvis, da. Nei, det gjør ikke det, men... Jeg har gjerne bygget bilder med det bilder. Kom igjen, Griner! Kom igjen, da! Kom igjen! Jobbe! Kom igjen! Jamal! Jamal! Asjøs. Herlig, kom igjen gutta! Kom igjen nå! Hvor deilig har du ikke vært om du skal til nå? Ja, ass. Er det ikke Liverpool som gjør det, driver med det her? Jo, ikke sant? Ja. Kom igjen, slå den opp igjen! Ja, oppen! Kom igjen! Nei, så må jeg bare få marginer på å skylle oss. Nei, stå opp igjen da! Hei, kom deg opp da! Kom deg bare, hva faen er det mulig? Filme fitte. Det er så typisk i sånne situasjoner. Så treffer de så dårlig på ball. Så da får den ut fra målet, for eksempel. Den lille dritten der som filmer. Han har ikke så dritt. Så reiser han seg opp med en gang. Ja, ja, ja. Etterpå. Hva var det som skjedde der? Jeg håper jeg fikk det med meg. Ja, kanskje det. Hvem er det? Det gjør vondt å møte Grinner. Ja. Han har det veldig vondt. Beklager! Det er noe du skal synge, da. Mm. Det er helt gjort, men... Det er en jævla dårlig stemning, da. Hvorfor det? Elektrosjokk! Det er så gøy, det er nå det er gøy! Det gjør vondt å møte griner! Ja, det gjør vondt å møte griner! Vondt å møte griner! Ja, det gjør vondt å møte griner! Vondt å møte griner! Ja, det gjør vondt å møte griner. Vondt å møte griner. Ja, det gjør vondt å møte griner. Kom igjen nå, gutta! Åh, jeg digga det så jævlig. Det var bra vi gjorde det. Ja. Måten å bare reise seg med en gang vi begynner å synge, liksom. Det hjalp veldig, da. Ja. Det er rart det. Tar den opp lyd, da? Ja, han gjør det. Nei, så... Jeg tror jeg må bare... Jeg dropper må... musikk på det. Ja! Da må vi bare la være... Så kommer den der fine, mørke stemmen med... Ja, ikke sant. Kom igjen, Griner! Kom igjen nå! Oi, ja, jeg må ikke blåse noe. Det er på ball, det er på ball! Kom igjen! Å, få med deg den nå! Kom igjen! Kom igjen, Griner! Å, kom igjen! Å, synd. Kom igjen! Ball springer opp! The ball is springing, Jesus! That's it, springer opp! Ballen... Fitte! Fitte faen! Jeg følte vi fikk karma nå, ass! Så jævlig hardt karma! Hva gjør keeperen der oppe? Hva er vits? Jeg visste at dem er sterkere, er ikke det? Ja, dem er sterkere. Det er tullsamer. Da må jeg bare synge, du er med kvinner. Jeg bare en gang sa hvem er favoritt. Ja, ja, ja. Stemmer jeg på grunn av det uansett da, men... Du er mitt griner, mitt kjære griner. Vi spiller fotball i all slags vær. Vi spiller goller og gutta shower. Mitt grine B, mitt grine B. Vet du disse sangene? Ja. Jeg lærte meg de første gang, ja. Kom igjen, griner! Kom igjen! Kom igjen nå! Ja, vet du, ass. Kom igjen! Kom igjen nå! Hei! Fy fader!
Ja, kom igjen! Over! Ta over! Uavgjort er seier nå, ass. Ja. Kom igjen nå, gutta! Kom igjen! Kom igjen! Over! Over! Not inside, but kom igjen! Så snill. Ja! Nei, det var ikke mål! Nei, fy faen, er det mulig? Det var faen ikke mål. Jeg trodde så hardt at det var mål. Oh my god! Jeg trodde det var mål, ass. Ja, selv, ass. Åh, fy faen. Jeg så at den gikk inn, liksom. Nei, vi kommer til å være med bunnsvinn nå, da. Kom igjen, Grinner! Kom igjen! Kan vi slutte å miste den jævla ballen? Da er vi helt ferdig her. Nå dør vi her. Kom igjen, Grinner! Ja, fjern deg. Kukkskjøver jævla. Fuck, ass. Så. Vi er så tett på sko, ass. Ja, jeg vet det. Men de har faen ikke fortjent å vinne, ass, etter all den filmingen. Men hadde de ikke filmet, så hadde de fortjent å vinne. Er det noe med det? Ja, det er det. Søppelag, liksom. De har liksom fått dommerne over på sin side. Pupils. Ja, ja, absolutt. Du vet, så er pupils. Ja. Og du er... Det verste er at de har en spiller mindre enn oss. Ja. Det er tragisk. Ja, det er det, faktisk. Det har jeg ikke tenkt over engang. I look on the pupils, you know. That's where I look. Så... Like a doctor. Jesus. Jeg kan ikke si at jeg er veldig imponert over Nei. Grinner i dag, ass, for å være ærlig. Nei, ikke heller. Dere passer hverandre. Hva faen er problemet ditt? Truls hjemme. Ja da. Ja, vårt innkast, ja. Helvet, ass, jeg er ikke det da. Nei, alt for mye, faen hans, alt for mye. Ja. Det er dårlig. Ja, du tåler ikke mye, sånn. Jeg tåler ikke så mye. Kom igjen, Grinner! Kom igjen nå!